Tass trives på gården sammen med vennene sine. Det alltid masse som skal ordnes på en gård. Men det kan bli litt ensomt å være den eneste levende maskinen på gården. Så derfor tar Gråtass saken i egne bakstag. Se fulla da! Gården har fått et ordentlig fugleskremsel, og jeg har fått en ny venn. Men alt går ikke helt som planlagt. Du skulle skamme deg, du. I tillegg har skraphandlerne sine egne skumle planer. Og av og til kan en liten traktor føle seg veldig liten. Han gir ikke opp. Gråtass får en ny venn. En historie om et vennskap som settes på prøve.